Dikta hai tala smile and sleep. Da jeg var en liten gutt, brukte jeg smil ofte. Ikke fordi jeg var glad, men fordi da jeg var en liten gutt lærte jeg at menneskekroppen er basert er laget av 650 forskjellige muskler. Og av 650 forskjellige muskler bruker vi 17 for å smile. Og når vi smiler, så produserer hjernen endorfiner som igjen forminsker smerte. Så jeg smiler. Så jeg smiler. Men for hver av de 17 musklene som strekkes og former et smil, blir bare mil dannet av spor som føres ned til et sår som ikke gror. Alltid på leting etter noe som kan dempe smerten som er der hjertet egentlig bor, men jeg smiler. Smil et smil som dekker over flekka av smerte, hat og selvforakt. Men så, som om en eller annen gud der oppe hørte meg, ble du, min skytsengel, forkledd som en 15 år gammel gutt, nedskudd fra himmelriket ned til dødsriket ved siden av meg. Og litt etter litt plukket du ugresset fra hjertet mitt, bandt det bunt og brente det, og tilsatte vann, lys og næring, og fikk det til å gro. Takk skal du ha.